dette her er sånn vi ofte programmerer. Jeg skal gå gjennom alle kamper. Og så innser jeg at her må jeg sette inn et lag. Så kaller jeg en prosedyre eller en subrutine. Og så tenker jeg kanskje jeg skal opp og skrive den, så begynner jeg å skrive den her. Så jeg opererer på to steder samtidig. Men sett inn skal gjøre det her. Dersom det er et lag som ikke finnes i tabellen, skal det settes inn. Og så skal det gis poeng. Så vi gjør den innsettingen først. Og det her er en helt sånn standard rutine som vi har når vi programmerer, og som du veldig ofte får bruk for. Så denne her har... kanskje vi skal skrive sub der. Denne her har tre parametre. Lag, egne mål, motstandemål. De her trenger vi for å beregne poeng. Ok. Vi kan lage en sånn variabel i som vi alltid trenger. Det jeg skal gjøre nå er laget lagt inn i array. Kommentar. Da går vi. For i lik 1 til antall lag. Hvis lag av i sin... Hvorfor fikk ikke jeg lag av i sin... Hvorfor kan han fortalte han ikke? Navn. Jeg skulle ha til forslag, jeg. Lik det laget. Okay, hva gjør jeg her? Jeg leter gjennom av de lagene jeg har lagt inn. Ok, til begynner med har jeg null lag, men da går jeg fra 1 til 0 og blir ikke kjørt i hele tatt. Hvis jeg finner et lag, så hopper jeg ut. Yes. Bare lurer på hva i er. Så må jeg finne ut her. Var det et nytt fantelag eller ikke? Fant det ikke? Hvis i er større enn antall lag, i så fall må vi legge inn laget. Vi skal sjekke det her etterpå og se om det er rett. Og da må vi øke array med 1. Da ser vi antall lag er lik antall lag pluss 1. Og så må vi si redirect preserve lag fra 1 til antall lag. Samme som vi gjorde med kamper. Og så må vi si lag av antall lag er lik lag. Og så sier vi at i er lik antall lag. Så nå peker i på det laget vi har kommet inn. Og her har vi fått en viss symmetri. Kaller den her med et nytt lag, sier Molde. Går igjen tabell, finner en Molde, hopper jeg ut. Da vil i ha en verdi mellom 1 og antall lag. Jeg fant laget. Men hvis i er større enn antall lag, det betyr at vi ikke fant laget, da øker jeg antall lag med 1, øker jeg med fra 1 til den nye verdien,
legger inn laget og lar I peke på det nye laget jeg har lagt inn. Så når jeg kommer hit, så vil det være variabelen I peker nå, eller I er indeksen til laget. Og nå skal vi telle opp poeng. Og da sier vi at lag av I sitt, jeg må ha gjort en feil så jeg ikke får forslag her, ha. Da er vi ferdig. Jeg sier ja, uff. Poenget til laget skal økes. Jeg må ikke for all del ta med den, ellers blir det nullstilt hver gang. Regn poeng, det er en som regner ut poeng for oss, med egne mål og motstandermål her. Den har ikke vi laget. Da har vi plast oppi her. Og denne her, ren poeng, den skal returnere en verdi i den. Og da er det heter det function og ikke sub. Private function ren poeng M1 by val mål 1 S integer M2 S integer returnerer en integer. Den her veldig enkel. If M1 større enn M2, den ren poeng er lik 3. 3 poeng hvis, hjemme, hvis det vårt lag fikk M1, hvis vi har fått mer mål enn M2. Alternativ er at de liker den regn, jeg skal fikse en feil der, lik 1. Og alternativet, det er bare ett alternativ, det er at M2 er størst, det er at vi fikk 0 poeng. Og her gjør vi mye, men vi skal se nøye etterpå hva som skjer. Ok, da kan vi få sett det her nede. Vi skulle gå gjennom alle kampene våre. Det gjør vi her. Så håndterer vi første kampen mellom Molde og Lillestrøm. Molde er hjemmelaget. Fikk 2 mål. Lillestrøm 0. Da blir Molde lagt inn i tabellen. Men vi må legge inn Lillestrøm også. Det kunne hende. Så da tar jeg bare kopi av den. Ha. Så gjør jeg sånn. Og så skriver jeg bortelag. Og Lillestrøm fikk. Det er bortemålet Lillestrøm sine og hjemmemålet Molde sine. Så for Lillestrøm sin side så var det deres egne mål. Og det var motstanderens mål. Og for Moldes side var det egne mål, og det var motstanders mål. Next i. Ha. Vi må bare deklarere den. Sånn. Da har vi antall kamper, antall lag er lik 0, og det øker etter hvert. Vi tar en debug og plukker ut noen feil her. Ja. Åh, jeg har gjort en dum ting. Haha, haha, nå forstår jeg hva feil det er. Jeg hadde lag både der og der er 2 forskjellige sammenhenger. Da forstår jeg hvorfor jeg fikk den feil.
samme. Jeg skal ha sånn navn der. Så jeg hadde, lag er jo en R-greie hos meg. Jeg kan jo ikke bruke det om igjen her. Da blir det misforståelser. Nå blir jeg litt forvirret. Skal vi se lag, lag, lag. Jeg har glemt navn. Sånn. Da begynner det å se bedre ut. Yes. Vi har ikke kalt denne prosedyren. Hva har vi kalt den? Vi laget den. Vi sa sett inn. Sett opp lag. Skal vi lage en egen knapp for det her da, kanskje? Ute i... Jeg må lage en knapp her, så sier jeg, hva skal det her gjøre? Det skal, vinner og taper kaller den her. For vi skal jo det vi skal finne til slutt. Kom, vinner, taper. Event. Og her skal vi... Sett opp lag. Da har vi vel gjort alt. Men vi skriver ikke ut noe resultat, så det er bare å kjøre det i debuggingsmodus nå. Ok. Gjorde vi før. Da leser vi inn kamper fra tabellen vår. Her er resultatet. Den laget vi sist. Så vi må jo trykke den først. Ja, nå la jeg inn en sånn torskekamp på slutten for å sjekke feil. Kanskje vi skal ta vekk den. Brann slo ikke Molde 20-0. Nå er det 176 kamper. Ok, Kål setter opp lag. Sier at antall lag lik 0, det er utgangspunktet vårt. Vi har enda ikke lest inn noen lagkamp. Vi går nå gjennom alle kampene våre. Ok, så kaller vi sett inn. Molde 2-0. Det er det vi er interessert i. For i lik 1 til antall lag. Antall lag er 0. Hva skjer da? Han gjør ikke den. I er nå blitt lik 1. Men siden i lik 1 var større enn 0, så kjørte han ikke den loopen. Er i større enn antall lag? Yes. Og det er viktig, for nå skal vi inn hit, og nå skal vi legge inn Molde. Vi ser at antall lag øker med 1, det er nå lik 1. Vi sier at R-et i vårt lag, som vi definerte der, skal gå fra 1 til 1. Og preserve var viktig. Da tok vi vare på det vi hadde fra før. Ellers blir det nullstilt hver gang. Det er egentlig litt ulogisk. Jeg har aldri vært med i en anledning der jeg ikke bruker preserve. Så egentlig kan du si at det heter Ridim preserve. Preserve skal så å si alltid med. Ok, nå har dette R-et i lag. Det går nå fra 1 til 1. I dette første elementet så har vi hvert sånt element. Det er lagtype, det er navn og poeng. Navnet Molde, så navnet på det første laget som vi legger inn i tabellen er Molde. I lik antall lag. Hvorfor gjør jeg det? Jo, for når jeg kommer ut hit så vil I uansett peke på det laget. Enten jeg fant i tabellen, da vil jeg hoppe ut her. Eller jeg la det inn for nytt.
Ok. Poengene til Molde er 0. Men nå har de fått 2 mål. 0. Merk at når vi overfører parametret, sånn, egne mål blir 2, motstandemål blir 0, navn blir Molde. Nå skal jeg kalle funksjonen ren poeng, og det som skjer nå er at kontroll blir overført hit. M1 er nå lik 2, M2 0. Det går på rekkefølge. Egne mål var første parameter, motstandermål var andre parameter. Det er 2-0 som overføres, og siden det er value, så er det verdiene 2-0 som overføres. If M1 større enn M2, M1 er 2, M2 0, Molde får 3 poeng. Hvor mange poeng er Molde? 3 poeng. Men så var det i denne kampen vår, så er det et lag til. Lillestrøm. Er Vålerenga, var det? Molde-Vålerenga. Hvor mange mål fikk de? 0. Hvor mange mål fikk Molde? 2. Nå skal vi sette inn de. Nå har vi et lag. Så vi går igjen denne her R-et vårt. Det første laget er Molde. Nå er det Vålerenga vi har på vei inn. Er de like? Nei. Hvorfor stoppet den der? Jo, for nå er IB lik 2, og antall lag lik 1. Da stopper den der forløken. Er I større enn antall lag? Ja. Da skal vi legge inn laget. Antall lag økes til 2. Vi legger på et nytt element i R-ei, som nå går fra 1 til 2. Vi legger inn navnet på laget, Vålerenga, og I er nå lik 2. Hvor mange poeng har Vålerenga fra før? 0 selvfølgelig. Hvor mange poeng får de nå? Vel, M1 er lik 0, M2 lik 2. Ikke den ene større enn den, ikke de like. Vålerenga får 0 poeng for den kampen. Yes. Da går vi ned hit. Nå har vi lest den første kampen, og alt har skjedd sånn som vi ville. Vi har lagt inn Molde, har lagt inn Vålerenga. Molde får 3 poeng, Vålerenga 0 poeng. Neste kamp er Haugesund med 1 mål hjemme og 1 borte. Og hvem spilte de imot? Lillestrøm. Vi legger inn Haugesund her. Nå har vi 2 lag i tabellen vår. Vi leter etter Haugesund. Men det første navnet er Molde, så vi hopper ikke ut. Det neste er Vålerenga. Heller ingen likhet. I er nå lik 3. Merk at når du går gjennom sånn loop, så vil I alltid være større enn den siste her. Så 1 til 2, når I blir lik 3, da stopper han. Ja, da må vi legge inn Haugesund. Og hvor mange poeng for Haugesund? Jo, M1 er lik 1, og M2 lik 1, Haugesund får 1 poeng. Bortelaget var Lillestrøm. Vi går gjennom her, leter etter Lillestrøm, finner ikke Lillestrøm, legger inn Lillestrøm, regner poeng. Hvor mange poeng for Lillestrøm? 1 poeng. Okay, neste kampen er Rosenborg. Nå skal